الأصل الأول من الأصول الثلاثة، السؤال الأول الذي تسأل عنه في قبرك، من ربك؟ Det første grunnleggende prinsippet, eller det første du blir spurt i din grav, hvem er din herre? تقول ربي الله. Du sier min herre Allah subhanahu wa ta'ala. الذي رباني، أي خلقني ورزقني. هذا تربية للبدن. Den som har oppdratt meg, den som har skapt meg og oppdratt meg og forsørget meg, og dette er det vi sier med våre, altså dette er vår situasjon utvendig. نعم، هذه تربية للظاهر والتربية للباطن. الله سبحانه وتعالى أنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام حتى نتربى من الداخل. نعم، تربية للروح للداخل. Og det innvendige er at Allah subhanahu wa ta'ala har sendt ned bøker og sendt ned profeter, sånn at vi kan ta terbiya innvendig. نعم. إذا كان الله سبحانه وتعالى هو المنفرد بالربوبية، لابد أن يعبد. إذا كان الله هو الخالق والرازق، لا خالق إلا الله ولا رازق إلا الله، لابد أن يعبد الله ولا يعبد أحد مع الله. Hvis Allah subhanahu wa ta'ala den som skaper og den som forsørger, og ingen kan skape utenom Allah og ingen kan forsørge utenom Allah, så er det kun Allah subhanahu wa ta'ala som fortjener å bli tilbedt. ولهذا كان من صرف شيئا من العبادة لغير الله فهو مشرك كافر. Og derfor den som gjør utgjør ibadet til andre enn Allah subhanahu wa ta'ala, så er han mushrik kafir. نعم، نحن ندرس الآن حتى نحذر ونحذر الناس من الشرك. Vi lærer de tingene her, sånn at vi ikke faller i det, og sånn at vi kan advare andre fra å falle i det. نعم، أما الحكم على الأشخاص، فلان كافر، فلان مبتدع، هذا ليس لنا، هذا القضاء الشرعيين لكبار العلماء والله أعلم. Og det å kalle andre kuffar, eller kalle dem, og stemple dem at de er ute av islam, det er ikke for oss, men det er for de store lærdene.